Friday også det største market crashet i løpet av i år. Hvis vi ser bort fra Team of the Year og Team of Season, så er dette her den tida der vi åpner veldig mye pakker. Fordi det første gang i år det kommer Lightning Rounds på 50k pakker, 100k pakker og 125k pakker. Og det kommer også nye pakker også i form av SPCA. Så det blir veldig, veldig spennende å teste ut ja, hva vi kan få i dag. Med også litt FIFA points og litt SPCA. Så for mer pack-åpninger er det bare å smelle til den like-knappen. Og kan vi klare, altså det er ambisiøst, men kan vi klare hele 1000 likes som jeg har klart på mange andre pack-åpninger? For at det ser ut som dere liker, ja, dere liker pack-åpninger, så derfor så skal jeg komme med en ny en i dag også. Og så nettopp kommet hjem, ja, det var et tilbud på iPhone 7, og det misset jeg. Så yes, det betyr at denne telefonen, den må jeg bruke litt til i hvert fall. Åh, men hva det hjelper med, det har ingenting med pack-åpninger å gjøre. Så yes, kan vi ikke bare starte? Først så må jeg faktisk skru på spillet da. Jeg må gjøre det. Nei, kødd du. Oh my god, klart det. Hvorfor står engelsk på standard? Altså, gir ingen meg... Marius. Ok, så nå er jeg endelig kommet inn, og vi har 50k pakker. Altså, jeg bare tenker å åpne disse her. Vi har 5, og jeg tenker jeg ikke skal åpne flere enn disse 5. Hva kan vi få første? Det er board. Selvfølgelig, det er alltid board. Det er alltid board. Come on, kan jo det være noe bra. Spania, spis. Ok, jeg tror det var kostet, jeg. Neste 50k pakke, come on, please, vær noe bra, jeg. Bare belønn med noe. Ok, det er board. Ok, det er mange store board da. Eller mange store flere da. Ok, Tyskland. Keeper! Hvis det der hadde vært noier. Hvis det der hadde vært noier. Men det er Ter Stegen nå, så det er greit. Det er greit. Jeg sier ikke nei til det. Ah, pow! Åh, hvor sjelen jeg. Altså, det er greit. Come on, bare 3 igjen. Altså, de går fort. Og vi har ikke fått noe sånn. Altså, jeg er ikke misfornøyd med disse her pakkene. Ok, det der sier vi veldig misfornøyd med. Åh, så får vi Nordmann. Og det er faktisk Jarstein. Come on! Ok, board, selvfølgelig. Håper jeg kan få noe bra nå. Please! Ok, Spania. Cam, ok. Ok, jeg senser jo, altså... Han kommer sikkert med i noen form for SPCA, jeg vet ikke. Come on, siste pakke. Vær så snill. EA. Peace. Ok, nå må vi nesten få walkout også. Vi har ikke fått walkout enda. Vær snill. Ok. Nei, det er en ja-ja-ture. Få opp sangen da, litt sånn til trøst. Ja. Ok, så av det så får jeg litt SPCA, så vi... Ja, skip når jeg har gjort ferdig SPCA. Ok, come on, 5 SPCA akkurat nå. Det er en sånn sølvpakke og noe bullshit, men ja. Timo, du ikke glemte å se på i sted, men... Oi, sånn ser det ut. Ja, altså, jeg har ikke spilt FIFA siden forrige uke så. Men se det her sykepakkene, nei, spiller han, altså, what? Kanskje vi skal åpne sånne 125k pakker, altså, det har kommet ut det i butikken, altså, jeg vurderer. Foran i hvert fall denne sølvpakken, da kan vi få en Messi eller Ronaldo, come on, ja! Ja, nei, nordmann da. Ja, ok, det var ikke nordmann. Ok, Electrum eller Gold, jeg tror vi tar Gold Players, jeg tror det er den verste pakka, ja, vi sier det. Oi, det var veldig... Misslykka. Ja, keeper. Åh, Adler. Elektrum, spillpakke. Kjør på med Elektrum. Ok, the board. Come on, please. Vær så snill. Spania. Keeper! Kan jeg bare drepe meg selv? Ok, come on, ny pakke nå. Please, vær noe bra. Ok, the board. I en 7,5 på pakke. Kan det være noe bra inside the board? Ok. Dele Alli! Dele Alli! Altså, det er decent, det er decent. Nei! Vi skippet walkouten hans. Kan vi ikke få at han er walkout? Siste 7,5k bakke. Please, vær noe bra, det er board. Come on. Ok. Kan det være? Åh! Yes, det er han, shit! Bamshoot! Åh, deilig da. Altså, nydelig. Og så er det walkout også. Det er første walkout for videoen, og det er faktisk en 7,5k bakke. Altså, det var pakket etter Dele Alli også. Altså, jeg sier meg strålende fornøyd. Deilig, boys! Ok, så jeg tror faktisk vi skal ta det her 125k-pakken. Jeg har veldig lyst til å ta det, men først... Ja, vi har ikke råd til... Ok, vi kan ta 2 av de, og 2 av 25k, da. Så vi starter med 2 av 25k. Greit, da har vi en plan. Let's go, første pakke, come on. Ok, det... Hva er greia med de der tynne pakkene der? En stintel, ja. Ja, ok. Siste 25k-pakke. Please, vær noe bra. Ok, det er en sånn der tynn, liten drittflare igjen. Vær så snill, EA. Ikke gi meg en. Ok, så de 225k-pakkene. Please, EA, Gud da. Jeg håper jeg kan få noe bra nå. Yes, det er board. Ok, kan det være noe annet? Ok, det er Brasil.
Ah, nei! Det er en 125k bak EA, du kan ikke gi meg Fabinho i den! Jeg er litt skuffet nå, jeg. For å åpne siste da, please EA, vær så snill. Ja da, det er Bård. Ok, det var stor flere, og yes, det var inform! Jeg så det på fleren, og det er en til brasilans, men det er en keeper som er Neto. En Neto? EA? Kunne vært verre, altså det kunne vært verre. Ok, 7,5k bak, ja, de restene av 5 points'en jeg har, yes, ja da, yay, der er vi god, vet du. Ok, så nå er jeg tilbake, det har gått en dag, og jeg har hatt en stream, så nå er det etter denne dagen, og vi har disse her 81 pluss pakkene. I tillegg til noen andre sånne fine pakker, sånn som La Liga pakker, vi har PL pakker, altså jeg ordner litt forskjellig nå. Tenker vi starte med en bonusliga pakke, og kan vi få noe bra i første, vær så snill, yay, yay. Er det fysisk mulig med en non-wear i denne pakka? Nei, det er ikke det. Oi. Hohoho, ja da, der er vi gode, vet du. En Salomon Kalou PL-pakke. Come on, kan en PL-pakke gi oss noe bra? Det er fortsatt ikke noe board. Ok, come on, vær så snill. Det er håp, det var Martial, men... Ok, siste La Liga, og jeg hadde en forvandre La Liga-pakke. Det kunne ikke være Martial det, men her så får vi... Ok, det er en fin liten Savage. Ja, ja, yes, deilig. Ok, så nå har vi da to gjenstående 81 pluss pakka. En tradeball og en untradeball. Ok, kom igjen, vær så snill. Yay, please. Ok, det er selvfølgelig bra. Come on, vær så snill. Da, Tyskland. Åh, det er Mustafi! Deilig! Åh, det der, et syn i veldig godt å se. Deilig! Åh, så bare boka han, altså. Mustafi, ja da! Endelig så får vi noe bra. Det spørs om vi kan få noe bra i neste, da. Hva vi går den for, egentlig? Åh, yes, det var den tradable-pakka. Ok, alright, alright. Ok, det der er ikke dårlig. Ok, siste pakke, da. Vær så snill, yay! Åh, Argentina, spiss! Ja da, Icardi! Åh, deilig, en ny walkout, åh, yes, og så bare slide han inn på den måten her, det er så nydelig, åh, altså vi kan ikke si nei takk til 2,87 rate på rad, men det er fortsatt ikke en Pogba, det er fortsatt ikke en Hazard, det er to av de bedre. Ok, så håret mitt klarte å transformere seg til en kryssedull av, nei. Uansett så har jeg nå gått inn på Marius sin bruker, fordi at jeg kom på at han hadde noen pakker som ikke han gjorde, men som jeg gjorde i løpet av denne stunden da. Da sist 12 SBCs, og vi har litt forskjellig utvalg her. Startet med en Flippings lånespillepakke, hahaha. Ja da. Åh, yes, deilig. Jeg må ikke se på mobilen, det er pakkeåpningen med konsert, altså jeg får ikke noe bra. Åh, jo! Martial! Ja da! Åh, det er så deilig! Og så, disse her pakkene har vært disappointing så langt, men Martial, det er så deilig, folkens! Ok, 40k, ja, det var det jeg trodde. Ok. Dette er faktisk helt forferdelig. Korea! Skal vi kanskje ha no reaction pack? Ja, ok, vi kjører på med det. Hahaha! Nei, jeg skulle nok reagere. Altså, dette er ikke reaksjonen engang, det. Åh, yes, inform, come on! Ah. Det er en pukki, det. Det er en pukki. Det er en pukki. Ja, come on, nå har vi 15k-pakka, vi har en PL-pakka, vi har en 25k all-rare-pakke. Ja, come on. Skal vi ta noen reaction nå også, altså? Vi får sikkert ikke to rare informs bra. Nei, det gjør vi ikke, faktisk. Ok, come on. Jeg vet ikke hva jeg trykte på nå, men det var i hvert fall en 15k. Åh! Come on, please. Spansk. Keeper! Den der har vi allerede fått i dag, og jeg er rimelig irritert nå. PL-pakke da, kan vi få noe bra i PL-pakke? Yes, board, come on. Vær en board PL-pakke. Vær en walkout PL, ok. Hvorfor tror jeg at det er DG her litt, ja? Også når jeg ser spansk flagg, så håper jeg på det beste. Men det er ikke alltid det blir det beste. Åh, en pakke igjen da, det er en 25k all-rare. Vær så snill, jeg. Board, board, board. Åh, nei, det er en tynn sånn drittpakke som det der. Du kan ikke gi meg en country, fuck. Jeg har lyst til å grave meg inn under en stein i. Ok, så vi har 5 pakker nå. Det er noen her cheeky SBC'er faktisk. Fordi at det har kommet noen SBC'er de siste timene nå. Come on, første. Det er en rare, men det er en... Det er en Sillesen, ja. Ja, ja, ja. Les. Åh, nei, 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 åh, nei.
neste ny sånn her mikrosmal pakke. Kan vi få noe bra? Gjesteboard, come on, en PL-board. Vær så snill, vær en bra spiller. Ok, det Søk, ja. Altså, Lallana, det kunne vært verre for å si sånn. Ok, come on, vær så snill, please. Vær noe bra, vær så snill, please. Vær noe bra, vær en walkout. Ei, det er noe det bare gjør. Åh, det er så ripped det. Ja, får gjøre en til da. Der, come on, please, vær noe bra nå. Også, nå skal jeg ikke ta noen spek, for det funker hverken i streamen eller nå. Så da bare åpner vi inn på vanlig måte. Come on, please. Så du, er ferdig nå. Åh, nå så på jord igjen. Er du helt seriøs nå? Vent, har jeg noen SPC jeg ikke, eller som jeg er ganske bra som jeg kan gjøre? Da må jeg i så fall, da tror jeg selger den der, og så gjør jeg en SPC. Greit, vi kommer tilbake senere. Hele Hybrid Master, og den kommer på at jeg ikke hadde gjort før. Så da, bare sender vi den. Altså, jeg måtte betale litt for ganske mange spillere, men ja. Jeg håper da at det betale seg tilbake, i og med at vi har 81 pluss SPC der man trenger spillere som er ganske høy rating. Vi måtte bare hente med litt mat. Come on, please, vær noe snill. Yes, you boy, come on. Begge, ja? Hvem? De Bruyne? Jonna! De Bruyne, Kevin! Jeg liker ikke å gjøre dette mens jeg tygg, men... Og så dabba han! Der har vi møttet. Ah, for et gjensyn med Kevin De Bruyne. Tidligere pakket han inform, men nå som et normalt kort. Og jeg er veldig fornøyd. Gjør dette her, folkens. Lag en ny bruker, eller gå på broren dere sin bruker. Og så gjør dere denne her SPC-en her. Jeg kan kanskje lage en video på det senere. Fordi dere vil ikke angre. Må i hvert fall bare klare å transfer coins på riktig måte nå. Sånn at det ikke blir bannet, sånn som skjedde i fjor. Start en ny dag med å spise, ja. Ja. Ok, så siden jeg gjorde denne League Nation hybriden på Mari sin bruker, som var i går, så tenker jeg kanskje jeg skal prøve på en ny 50k-pakke i dag, da. Så, yes, vi får se hvordan det går. Das Six is done. Ok, nå er vi ferdig med hele SPC-en. Nydelig. Vi har to items, og det er to pakker. Vi starter med den 7,5k drittpakka der. Nei, det er ikke noe bra. Det er ikke det, ass. Hvis vi får noe bra nå. Nei, jeg skal ikke lage til sånn forfeit nå. Nei, det skal ikke. Nei, det er ikke 50k, det er 35k, sant det. Vi har åpnet den allerede. Icon! Dommer keeper! Peter Schmeichel! Åh! Åh, så går det ikke på pakka! Kasse! Icon! Ja da! Ja! Endelig er det min tur! Endelig, folkens! Endelig er det min tur! Og det... Jeg kan ikke tro dette her. Du pekka! Peter Schmeichel! Hvor mye går han for egentlig? Han går faktisk på 400k! Er det 350 i hvert fall? Ok, så her gjorde jeg en liten tabbe. Siden jeg hadde fått ganske mye bra i siste, så valgte jeg å gjøre flere SPC-er på samme bruker. Noe som resulterte i rundt 10 pakker. Men problemet var at jeg glemte å trykke på record. Ja, noe som var en liten tabbe. Men jeg oppdaget det til den siste og den beste pakka da. Og der fikk jeg noe veldig bra. Kjør klipp. Å nei, vent. Jeg glemte å skru på recordinga. Kom an, sånn. Ok, kom an, pakke. Vi har en pakke. Jeg glemte å makke som introduksjon. Jeg åpner mange i Tyskland. Skipper. Neuer. Åh, deilig. Og så kommer han inn der, ja. Der har vi den. What? Der kan jeg nesten ikke tro, altså det er... Og så får vi et Thunderbolt i samme pakke. Altså, hvor mye det koster? Jeg tror det koster 5k. Yes, det gjør det. Så jeg mistet litt gameplay der, fordi at jeg glemte å trykke på record. Men ja, jeg fikk i hvert fall den beste av de. Så jeg som sagt, kan vi klare 1000 likes? Folkens, kan vi klare 1000 likes? Ellers bare håper jeg likte videoen. Legg en like, kommenter. Og så ses vi senere. Ha det bra!